Oh non. Donne dessus les mains là. Yeah. Jag kunde spela med dig. Då börjar man. Men jeg har begynt. Jeg kunne ikke, men jeg har begynt. Det är samma. Ej nej. Jag ska se. Jag började streama i 2017. Ja, men jag spelade FIFA. Sånn, det var det jag streamade. Du är död. Nej, jag tror. Åh, han har fått följa mig så sjukt. What? Hittade du? Nej. Det
DP-folka. DP-folka. Er du med i den gruppa? Knivstukku. Ja, men det er en du som er knivstukku. Det er så skummelt. Ja, det er sånn, så skummelt, men det er ubehagelig å vite. Du bare vet når det kvister for rent. Å, det er begynt med runde! Jeg har ikke fått våpenet mine! Jeg får våpenet! Jeg må! Ja. Jo. Har du 4 abonnenter? Jeg er lov! Fy å fader, jeg er lov. Han er så god. Jeg tror jeg er på banen, og jeg kan ikke gjøre i gass. La meg gå i fred og ro, og leve livet mitt. Den. I'm done. Oh, I left them. Which one? This one. I think it's that. I think it's that. Oh, I think it's that. Oh. Og det er du jo, og det er du som snakker med meg. Jo. Jo, etter da. Jeg tuller! What? Jeg døde. Og du drepte meg. Hva betyr det? Thank you.
Hallo? Hallo? Hi. Hvað þú sagði Helgi, séu enn vita mig? Já, snakkið telefónum. Helgi? Helgi? Enn vita mig. Helgi, enn vita okkur. Ó, ég bara... spamma hann. Helgi? Hann segir. En við Jakob. Du har det jo skjøt. Hey, du streamer ikke? Nei, du streamer ikke. Du står og venter på... Vent, det funker! Du gjør det! Men ta vekk denne tingen på siden! Jeg har det på. Du må gå på kringkasting. Det der, du må holde deg inne. PlayStation-knappen, så går du til kringkasting. Så går du på innstillinger. Avanserte innstillinger. Og så trykker du på... Der står vis melding til tilskuere og tilskuerens kommentarer, så tar du den, trykker du på den.
Ja, og så... Det er meg. Det er meg. Hør da, hør da. Kaffen. Du har 5 abonnenter, har du? Vi spiller squad. Ja, jeg skrev 10, jeg mente jo. Helge, du må ikke gjøre sånn at det blir svart, nei, i blå skjerm hele tiden, da. Fordi når du går på sånn... Ta på! Her tar på hva da? Godt! Jeg streamer også, da. Jeg og alle fire her streamer. Men hva heter kanalen din? Thomas, du har mye av Mats. Thomas, du har mye av Mats. Hæ, hvordan? Hæ, nei, jeg har ikke gjort det. Hæ, jeg har ikke han heller. Og sånn, ja. Ja. Det er event på. Men det er ikke det event på lørdag. Det er på lørdag. Fordi det var en annen kanal. Jeg bare sier noe. Du kommer ikke klare det. Du vet det er ingen norske YouTuber som har det. Mr. Savage. Ja, men det... Vi må snakke norsk på streamen. Jeg lander her. Men jeg har carry den kanalen her så sykt. Det er bare... Jeg er ikke 30 nå, men... Her kommer mange nå. Thomas, jeg har bare en fin tid rifle med 8 armor, kan jeg få litt? Ja, se her. Jeg splitter.
Det er sagt. Jo. Men liksom, Mats har alltid bra titler sånn. Giveaway og sånn. Men hva, om du skal redigere, hvor redigerer dere? Hvis jeg skal redigere videoen. Okay. Null. Jeg kan null. Det er null på deg. Hæ? Nei. Og så tar man sin andre. Ja. Nei, det var min stream faktisk. Eller jeg så, eller jeg ser ikke på faktisk. Men du har ansatt, du har ikke lyd på, nei, du snakker liksom. Åh, hva skjedde her? Se, det huset. Ja. Ja, jeg trodde faktisk å ikke ha stemmen, men... delt.
Thank you.